tenkt meg ut med Fredrikke. Og når da, cirka? I halv 8-tida. Jeg har skjønt, tante Kari ringt. Jeg lurer på om jeg kunne sitte barnevakt for Marte. Men jeg har senvakt ikke helt, så jeg kan ikke. Men jeg sa du kunne. Ja, men jeg kan jo ikke. Ja, men du får 200 kroner for det. Ok, greit. Det er bra at jeg sier det sånn. Takk til lenge. Ja, jeg vet det. Takk, ha det. Ha det. Just the two of us, all alone, to watch the sunset. Oh, Mickey, I've been looking forward to this all week. Isn't it just perfect? Just you and me and the open road and Daisy. Hi. I hope you don't mind that I came over without calling. I never minded it before. Well, I didn't have a thing to do, so I thought I'll do something with Minnie and Mickey, so my day won't be completely ruined. Castle, huh? Minnie and I will go for a ride. Hva er det?